venter dere på, barn? Historien utspiller seg rundt oss hele tiden. Følg meg! Doktor Kalidonius? Kall meg doktor C. Bare se, fossile bevis på trollmennens stolte historie. Denne søylen kommer fra en tid da en gruppe onde trollmenn tok over skolen og gjorde den om til et tempel hvor man kunne tilbe B.A. Tja, vi vet ikke helt hva. Historien er full av mysterier. Og til venstre kan dere se et skikkelig forhistorisk eksemplar. Hva? Jeg bare erter, Bufo. Snakker du? Ja. Tja, du er rund og grønn, så jeg skal kalle deg Oliven, oppkalt etter yndlingsbrødet mitt. Jeg heter Bimo. Du liker det du ser, eller hva? Da har du god smak. Hæ? Hva gjør du? Det var Mars! Vi kjører feil vei! Oliven! Å nei! Jeg kom nettopp på noe! Biblioteket blir angrepet av Mark! Nei! Iskongen! Nå har du sjansen til å gjøre det godt igjen. Bli med oss og redd biblioteket. Nei, takk. Nei, ikke be meg om å bli med deg og slåss mot Mark, Finn. Jake, kom igjen! Unnskyld, kompis. Jeg må melde pass. Nei, vi er et lag. Og lag holder sammen. Men! Vi ses etterpå, så kan vi nyte den gode isen, ok? Klapp igjen tåta di. Jeg sinker deg jo bare. Ja, bøkene, vær med! Bra jobba, kompis. Du klarte det. Vi klarte det. Au! Simon! Hei dere! Jeg satt og spilte på kroa til Lorølfyr, og plutselig så fant jeg denne karen. Sant, Marceline! Jeg går og gjør mitt fornødende. Så du har hørt om Marceline? Ja! Halt vampyr, halt demon, halt gud! Kult. Det var hun som på egen hånd beseiret den onde dragen Larval. Larval? Men nå er han tilbake! Glassriket trenger din hjelp igjen! Vent! Vi er fortsatt bestevenner. Skal dette liksom vise meg at det skjøre i livet er verdt å ta vare på? Patetisk! Nei, det er for å distrahere deg. Hæ? Hvilken tid er det? Nei, det var Anastas mål. La broren min være! Det føltes skikkelig bra. Ricky, fyr i. Og så tok jeg med så mye mat som jeg ville. Ferdig! Den historien må jeg fortelle til I5 neste gang vi treffes. Da har hun sikkert blitt ordfører. Hæ? Vi er her! Jeg må gå inn. Ricky, ditt beist! Gå nå! Vær fri! Jeg heter Glittertom. Ok. Hvem er det?